Da var jeg med meg trener for Sogndal FK Damer, Robert Hovland. De var nå i helga i Oslo og spilte mot det Høybråten Stovner i serieåpningen. Det enda med en 5-0-seier. Hvordan var det? Det var helt fantastisk. Det starta med seier borte, til og med. Så det var helt fantastisk. Fem mål òg. Det meste vi har skåra på evighet. Og hvis jeg har talt rettsårene, fem forskjellige målskårere, og det er veldig bra? Det er vi veldig fornøyd med, og tre av dem var tre nykommere og de tre yngste på laget, så det var veldig bra. Men hva var det som fungerte så bra i kampen? Nei, Jeg syns vi tok tak i kampen helt fra start. Presspillet satt veldig godt. Bearbeidingsfasen var veldig god, og vi varierte mellom kort og langt. så... I første omgang skapte vi et hav av sjanser, så det var egentlig utrolig at det bare var 2-0 til pause. Var det noen spillere som sto ekstra fram? Nei, det var en enorm kollektiv laginnsats ute og alle som spilte og alle som kom innpå, så det var veldig bra. Hvordan er det i, i år å møte Oslo-lag kontra i fjor å møte lag fra Bergen og Rogaland? Du veit jo mye mindre om laget, i og med at vi har mindre kontakter. Her, så det var litt en sånn ringerunde for å få litt informasjon om de motstanderne vi hadde nær kampen. Neste kamp der mot Frig der har vi en video av i fjor. slik at det er litt verre å få tak i materiale mot dem vi skal spille mot. Hva veit du om neste motstander nå, som er Frig på, på søndag? Nei, Frigg er et lag som har vært i toppen alle de siste årene. Det er en god motstander. Det er flere spillere som har spilt i toppserien og førstedivisjonen. Og et lag bestående av spillere fra stort sett fra 24 til 30 år. Så det er et lag med masse erfaring. Så dette blir en, en test for, for Sogndal? Ja, dette blir en stor test for oss. Har du sett igjen noe av det som er blitt jobba med i trening på kamp? Ja, altså vi har jo terpa veldig mye på presspillet vårt. Og i den siste perioden har vi jobba en del med bearbeidingsfasen. Så det fungerte veldig godt mot Høybråten Stovner. Men klart at Høybråten Stovner er nok et lag som kommer til å være i bunnen, med all respekt. for deg. Hvordan ser troppen ut fra søndag? Vi er samme troppen som vi hadde i forrige kamp. Vi har noen spillere som har vært ute med, med skader i vinter. Hvordan er status på, på dem? De er stort sett fortsatt ute. Kristin Hovland hun var tilbake litt og fikk fem minutter, men det er for tidlig for henne å spille noe særlig mye mer og denne uka. Hun er på skoletur, slik at hun får ikke være med oss på trening denne uka. Noro Henniesand er fortsatt ute. Og Silje er fortsatt ute. Slik at ja. Jeg vet ikke helt når de kommer tilbake. Det var en av dem som spilte masse i fjor. Og så har vi òg andre spillere som er ute med skader, som ikke spilte så mye i fjor. Nå var det jo Kaupangeriet i fjor, og nå er det første seriekampen på hjemmebane for Sogndal FK damer. Og blir dette en, en hetning, eller? Ja, det er klart. Vi gleder oss veldig og håper at det kommer masse folk og støtter oss her på søndag klokka halv fire, slik at det blir spennende. Og saftkokerne òg har at det vi og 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 oss, vi håper på masse folk og god stemning. Men da gleder vi oss til søndag og håper på tre poeng. Takk skal du ha.